torsdag 24. februar 2011. Den nede der driver de på å laste opp vrakmasser eller overskuddsmasser. Så de har mellomlagret der. Og nå kjører de da opp på Bjørko. Borte der er det, så jeg kan skjønne, så rigger de seg til for støyping. Det kom til en pumpebil som er i posisjon og ser ut som er klar med forkalling oppover. Og bortpå der vil de kikke under på det de støtte i går. Det er anleggsleder som ser på befaringen. Eller anleggslederen er prosjektansvarlig. Det er voksinger begge er der. En er ut ifra, rett ut forbi her, og en opp ifra Kyse, Lemmet.